Nei, du kommer til å lade grønnen, eller? Jeg tenkte vi prøver pizzaen, eller? Er du glad for det? Ja, jeg er glad for det. Hva smaker godt? Alt er godt? Ja. Ja, men vi må... Hva skal vi prøve? Vi må prøve det som er gratis i dag. Ja, vi må prøve det som er gratis. Ja, bare velge for... Er det bare å velge? Ja, bare velge for... Å, herregud. Er alt gratis? Ja, alt er gratis. Å, herregud. Ost, skinke, bacon og løk, er det så godt ut, eller? Ja, det høres veldig bra ut. Men skal vi ikke prøve noe som er litt mer avansert? Jeg er ikke så avansert om meg, egentlig. Jeg tror jeg føler det. Kjærlighetspizza, er det noe for oss? Er du sikker på at det har vært noe for oss? Jeg spiser ikke. Og hva med pepperoni og biff, da? Pepperoni og biff? Ja, pepperoni og biff. Ja, det er... Det går. Vi gjør det. Ja, vi tar da. Er det løk på, eller? Det er nummeret. Jeg vet ikke. Nei, det står ikke det. Las Vegas. Er det Las Vegas? Ja, nummer 8. Der, ja. Ja, skal vi spørre om... Kan vi ta bort ananas og så gå på løk? Må vi ta med ananas? Ta bort? Må vi det? Ta halve? Ja, ta halve. Ja, greit. Skjeen, faktisk. Horten Moss. Ok, kan vi... Hva var det vi skulle ha? 19, var det ikke? Las Vegas. Kan vi ta en Las Vegas? Las Vegas. Hæ? Størrelse. Hallo. Se på oss da. Se på oss. Stora. Stor, en stor. En stor er bra. Nok med stora. Altså, men kan vi ta halv på ananas bare? Ja. Kan vi heller ta løk eller noe? Med løk? Ja. Hvilken... Ja, det kan ta med hele. Hele med løk, og så halva med ananas. Ja. Supert. Da gleder vi oss vilt, altså.